Ja, Terje, valget er tatt, og det falt på Roar Stjernen. Hvorfor det? Jeg er veldig glad for at Roar har takka ja til jobben som daglig leder i Rosenborg. Roar har en allsidig bakgrunn. Han er jo kjent også med idrett og hva kommersialisering av det gjør. Han har bred ledererfaring både fra næringslivet og fra idretten. Så Roar er en kandidat som passer den kravspesifikasjonen som vi laga for stillingen her, og vi ser fram til å samarbeide med han. Hvor tøff var kampen om den jobben her egentlig? Nei, det er en omfattende prosess vi har vært gjennom. Vi har vurdert mange kandidater, mange gode kandidater også. Roar har vært inne i prosessen hele tida, og til syvende og sist så falt valget på Roar. En av dine siste store avgjørelser som styreleder, hvor trygg er du på at Rosenborg har valgt riktig nå? Det er klart, styret, altså det er jo ikke min avgjørelse, det er jo styret som tar den beslutninga. Vi har hatt, hele styret har møtt Roar flere ganger, faktisk. Og jeg er sikker på at Roar kommer til å gjøre en god jobb for Rosenborg. Hva var det som ble avgjørende til slutt for at valget falt på han og ikke en annen? Nei, det er vanskelig. Altså, vi har gode kandidater, og til syvende og sist så er det jo sånn at den styret føler seg mest komfortabel med, i forhold til at man er kvalifisert, man har de personlige egenskapene som skal til for å kunne lykkes som leder i Rosenborg, er det som blir avgjørende. Hva forventer dere av Stjernen ja, neste år, da vi skjønner at den skal tiltre i løpet av april den gangen? Ja, han har 3 måneders oppsigelse, så får vi se om hvordan det løser seg etter hvert. Eller om han bidrar underveis, det gjør han helt sikkert. Så har vi nok av oppgaver å ta tak i Rosenborg. Vi har bl.a. bærekraftig økonomi. Vi forventer ikke at han skal ut og spille fotball. Han, selv om han har idrettsfaglig bakgrunn, så kommer han helt sikkert til å kunne være i stand til å stille kritiske spørsmål innenfor sportslig også. Men det er primært da, på det økonomiske og administrative planet. Han må sørge for at klubben drives godt og effektivt. Og der er det utfordringer, det vet vi både i Rosenborg og i norsk fotball. Helt klart, og det er vi godt i gang med å jobbe med, og han kommer til å videreføre de prosessene.